Hei, jeg jobber som fysioterapeut på CCS, heter Sheref, og du kan Hei, presentere. jeg jobber som fagleder på seksjon Solsiden, hvor det bor personer med døvblindhet. Jeg heter Ja. Johanne. Ja, tusen takk. Og takk for at du kom. Ja. Det vi skal gjøre i dag, er å gå gjennom et treningsprogram for døvblinde. Og hvorfor. Og hvordan. Som de fleste av oss som jobber her, vet at det er ikke lett å gjennomføre trening, spesielt for døvblinde. Og da blir man veldig sånn isolert og veldig sånn passiv, som kan føre til svakhet, passivitet, også eventuelt sånn smerter. Så derfor har vi laget et program, øvelsesprogram, så enkelt og så morsomt som mulig. Vi prøver i hvert fall. Det viktigste er å gjennomgå det og i hverdagen. Gjøre det regelmessig. Og husk, det lille dere gjør, er bedre enn ingenting. Ja, nå skal vi gå gjennom det. Først ønsker jeg bare å si at nå skal vi gå gjennom som er knyttet til sommeraktiviteter. Nå skal vi starte. Knyttneve står for, eller symboliserer, hodet nå. Og fra side til side. Skal følge. Skal lede brukeren. Nå skal vi lede brukeren ved å ta på skuldrene. Og nå skal vi gå på tur.
skal vi gå på tur. Vi skal marsjere. Dere kan velge hvor lenge du skal gjennomføre øvelsen. Det kan være halvt minutt eller et minutt. Men her, den bildingen her, skal bare gjennomføre øvelsene til lettere for dere å se. Vi fortsetter på turen. Nå skal vi bare ved sjøen. Jeg skal bruke sånne pinne ut. Sånn. God avstand, viktig. Her. Så. Og. Så bra. Putte retning. Pass på pinnen, at dere ikke får på hodet. Bra. Ja, så vi har den programmet her. Litt over og opp. Ja. Nå skal vi ha tøyning. Vi starter med andre opp. Så skal vi strekke brystkassen, strekke armene. Cirka halvt minutt.
Fortun, Ling, Henover. Ja, og neste tema som heter tema. Takk for nå. Nå vi det har du gått brunt egentlig. Ok, vi... Skal jeg begynne? Unnskyld.